President, jeg vil gjerne rette spørsmål til miljø- og utviklingsministeren. Stortinget vedtok nytt rovviltforlik i fjor sommer. Ulv ble da satt på vent, og en forutsetning var at det skulle forhandles og diskuteres med Sverige i tiden fremover. Ingen informasjon tilflyter Stortinget til tross for at avtaler underskrevet, og det spekuleres i at Norge skal delta i utsettingsprosjekter med ulv. I rovviltforliket punkt 4.2 står det følgende om forhandlingene med Sverige. Stortinget skal holdes orientert om forhandlingene. Hva status i forhandlingene? Statsråd Erik Solheim. Det riktig som Gunnar Gundersen sier, at rovviltforliket av 17. juni, der framgår det at dagens bestandsmål for ulv ligger fast inntil avtalen med Sverige oppnådd. Rovviltforliket legger også til grunn at den skandinaviske ulvestanden sterkt truet av innavl, og på basis av dette rovviltforliket så har det vært holdt møte mellom statssekretær Heidi Sørensen i norske Miljøverndepartementet og det svenske Miljøverndepartementet. De har hatt flere møter for å diskutere forvaltningen av ulv, og spesielt hvordan de to landene har arbeidet for å bedre situasjonen. Jeg må også legge til at jeg har tatt opp spørsmålet med to svenske miljøvernministre, for det har vært skiftet av miljøvernminister i Sverige i mellomtida, så både med den forrige og nåværende har saken tatt opp. Det er også diskutert med Finland, i og med at det kan være aktuelt også med samarbeid med Finland i denne situasjonen. Disse samtalene har som formål å legge grunnlag for senere forhandlinger om fordeling av grenserevir. I dag inngår som kjent ynglingene grensevirene ikke i bestandsmålene på norsk side, men i sin helhet som del av det svenske bestandsmålet. Utgangspunkt for forhandlingene med svenske myndigheter at grenseulv skal regnes inn i det norske bestandsmålet med en faktor på 0,5. Dette grunnlaget i regjeringserklæringen Soria Moria II og ble vedtatt av Stortinget gjennom rovviltforliket. Som det står i rovviltforliket punkt 4.2 skal forhandlingene med svenske myndigheter starte umiddelbart etter at Sverige ferdig med sin rovdyrsutredning. Det varslet at den vil være på plass den svenske utredningen vil være på plass 1. april 2012. Etter dette vil regjeringen starte forhandlinger om grenseulv med svenske myndigheter. Så det har altså ikke startet noen forhandlinger med Sverige, men det har vært sonderinger for å legge grunnlag for forhandlinger. Og det er også grunnen til at jeg ikke har sett noen grunnlag for å informere Stortinget, siden ikke forhandlingene har startet. De møtene statssekretærene har hatt og skal ha utover våren ansett som forberedende møter. Som grunnlag for videre arbeid undertegnet statssekretærene 2 dokumenter i sitt møte i august i fjor. Det ene dokumentet omtaler intensjon om større samarbeid mellom Sverige, Finland og Norge når det gjelder rovvilt. Det andre dokumentet omtaler forvaltning av genetisk viktige individer av ulv, kommunikasjon og informasjon mellom landene, DNA-analyser og bestandsovervåking, jakt, felling, forvaltningsmerking og forskning. Dette er tråd med rovviltforliket, hvor det blant annet står at forlikspartnerne ser det som naturlig å samarbeide med våre naboland om forvaltningen av relevante rovdyr. Samarbeid med Sverige for en mer genetisk robust ulvebestand er en sentral intensjon i dokumentet. Det er altså ikke der i dag at vi har formelle forhandlinger eller en bindende avtale med Sverige om ulveforvaltningen, men vi regner med å komme i gang med dette etter 1. april når Sverige er ferdig med sin rovdyrutredning. Gunnar Gundersen, vær så god. Ja, det er klar over at det ikke er noen bindende avtale om forvaltningen, men jeg er litt forundret over at man ikke finner noen grunn til å gå til Stortinget likevel. Altså, innavl er en betydelig problematikk, og vi risikerer gjennom å isolere en del av den russiske stammen og lage en innavlet avart av russisk ulv. Det er det vi egentlig driver med i miljøpolitikken. Og i det så har man skrevet under avtaler med Sverige, jeg er kjent med fra i fjor høst, hvor man går inn i vurderinger av utsetting av ulv fra dyreparker, og man går inn i avtaler med Sverige om å beskytte spesielt verdifulle ulver. Jeg tror det med utsetting av ulv er ganske konfliktfylt, spesielt i lys av at svenske oppdrettere sier veldig klart at de er ikke med på utsettingsprosjekter, med mindre man garanterer at de ulvene ikke blir skutt. Og hvordan skal statsråden kunne garantere at de ikke blir skutt, eller hvordan skal han kunne forsikre at det er norsk forvaltningsregimer og ikke svenske oppdretteres forvaltningsregimer som gjelder i Norge? Statsråd Erik Solheim, vær så god. La meg for det første understreke at vi opererer på basis av full åpenhet. Enhver ting Stortinget ønsker innsyn i, skal vi selvfølgelig skaffe Stortinget informasjon om. Vi ønsker ikke å plage Stortinget med unødige detaljer, men hvert tema av dette er selvfølgelig Stortinget full rimelig rett til innsyn og skal få. Vi skal sikre det.
Når det gjelder spørsmålet om utsetting av valper fra dyreparker, så har vi markert en skepsis til det. Vi er redd at det utvanner skillet mellom tammeindivider og ville dyr, og har uttrykt en skepsis til dette. Men det er selvsagt noe Sverige er fri til å bestemme om de ønsker å gjøre, men vi har markert en skepsis. Et annet tema som kan komme opp, er eventuelt utsetting av ulver fra Finland og Russland, eventuelt ulver som har kommet til andre deler av Norge som blir flyttet. Dette er av de temaene vi kan komme tilbake til. Men en positiv side ved det vil jo være at du da får et større antall genetisk verdifulle individer, slik at du slipper å gå til sånne ytterligheter for å beskytte en enkelt, som vi gjorde i forbindelse med galventispa. Gunnar Gundersen til andre oppfølgingsspørsmål. Ja, Det er i hvert fall godt å høre at det er en skepsis til det. Så det tar jeg statsrådens ord for. Og da gjenstår vi med at friske gener, det er russisk ulv som innvandrer eller blir brakt inn gjennom at man transporterer den inn. Det er heller ikke uproblematisk. Russland har rabies, og vi kan komme gjennom norsk miljøpolitikk til å introdusere rabies i Norge. Jeg undrer meg på hvilken beredskap Miljøverndepartementet har i forhold til den problemstillingen. For jeg merket meg at statsråden sa at det var også et poeng å dra inn Finland i forhandlingene. Det synes jeg er veldig riktig. Det er også et poeng å dra Russland inn, for det er en del av den russiske stammen. Og da begynner vi også å kunne diskutere om hvor truet den er. Så det var for å bringe noen innspill at det er faktisk noen utfordringer i forhold til det vi driver med her, som er ganske alvorlige, og jeg håper statsråden tar det på alvor. Statsråd Erik Solheim, vær så god. La meg først si at jeg opererer på basis av rovdyrforliket. Det håper jeg også Gunnar Gundersen gjør. Og i rovdyrforliket er det også en klar forutsetning at vi skal beskytte ulver i Norge, ut fra den forutsetning at ulv er truet, og vi også skal ha en norsk ulvestamme. Og det er fint om Gunnar Gundersen bidrar til å skape forståelse for det. Så er jeg enig i at det er ikke uproblematisk å flytte individer fra Finland til Sverige og Norge. Noen få individer har jo kommet dit på naturmetoden, selv om det er et vanskelig område med betydelige konflikter med rein og andre, hvis man går gjennom Nord-Sverige inn der. Men det er flere som har tatt seg med naturmetoden. Det gjør at det er en større genetisk variasjon nå enn det var da det med galventispa. Svenske myndigheter er skeptiske til å flytte på grunn av rabies, og mener at det må være en betydelig karantenetid. Slik å oppfatte finske myndigheter mener de at det ikke er rabies i Finland. Men dette er jo til syvende og sist et faglig spørsmål som må avklares gjennom diskusjon. Jeg er veldig glad for at Gunnar Gundersen synes det er positivt at vi også har dialog med Finland om dette, og kan se i hvert fall et trepartssamarbeid, og kanskje også etter hvert for Russland med.